Januar, februar og mars er årets hvite måneder i Trondheim. Og den hvite byen er vakker og stemningsfull, slik en ser den over hustakene en tidlig morgenstund. Som møter oss etter et slikt større snøfall. Det legger seg en merkelig stillhet over den hvite byen, selv om trafikken i virkeligheten er like stor som noen gang ellers. De finner ungene overalt. De vasser og bakser i snøfonner nede i sentrum. De lager snømenger hvor de kan komme til. Og de sliter ut buksebaker og utrolig mange andre klesplagg i parkene. De bruker spark og kjører rattkjelke og koser seg over all måte. Oppe i villastrøkene kan barna sette på seg skiene utenfor stuedøren og lære sportens finesser. Og byens parker er treningsplass for barn og ungdom i alle aldre. De føler seg sikkert som vordende fallgangere alle sammen. Om søndagene er det et yrende liv på alle utfartsveiene. Både barn og voksne skal ut på tur i det fri. Og de bruker alle slags transportmidler. På de store skøytestevnene strømmer titusener av mennesker til stadion. Her er det liv og fart på banen, men så er vi da også i byen til en farsta og en jallis. Og det er heiarop og begeistring på tribunene.